Aldri til å vite hvor stressende det var å få ut den videoen, for den greide aldri å lagre seg. Nå er den ute, så vi legger det bak oss. Og nå skal jeg passe på at feilen som skjedde i dag aldri skjer igjen. Den er ute, årets første vlogmas. Er det ikke lenge til jeg skal på dans igjen? De siste dansetreningene før helgen. Jeg har så mye å gjøre i helgen nå, så jeg håper dere er klare. Skal du få kalenderen din? Nummer 2. Tenk at det er 2. desember. Sånn kommer jeg til å si hver eneste dag at jeg synes at tiden går fort. Der skal du åpne. Vi ser, da er det her oppe. Herlighet, det var mange. Her, papp! Ja. Vent. Vent. Vær så god. Ja, så fint. De var fine. Det ser sånn ut. Det gikk fort. Jeg glemte jo helt å skru på lyset i går kveld, fant jeg ut når jeg redigerte. Jeg skal gjøre det i kveld, jeg lover. Mens jeg har redigert, så har jeg spist sånn her som heter eplegull. Den finnes i mange forskjellige smaker. Det finnes i bare eple. Og den her som er eple og kanel, som er veldig sånn julete. Og så finnes det eple og sjokolade. Og det er så få ingredienser. I den her så er det bare eple og kanel. Så det er få kalorier, og de er så synssykt gode. Så jeg anbefaler dere å smake på den her, hvis det er noe for dere. Mm. Det er flaks at du er søt. Ellers så hadde jeg spist det opp. Om dere hadde noen tips til leppeprodukter, fordi at leppene mine er så sinnssykt tørre, og de blir bare verre og verre. Så det er flere som har gitt meg tips. Så nå har jeg kjøpt, nå har jeg bestilt meg den ene, som er en lip mask, sånn på kvelden, har jeg bestilt meg som jeg skal hente i butikken, og så skal jeg sjekke på apoteket om de har dem andre som dere har anbefalt. Vet du hva jeg fant? For det første, jeg fant neglelakkfjerner. Så vi kan endelig ta vekk disse og fikse neglene våre. Som om du har sånne negler nå. Og så var det flere av dere som hadde anbefalt Decubal Basic. Jeg er en litt oppmerksomhetssyk hund. Sånn her er hun hele tiden. Sånn, den er veldig, veldig, veldig tjukk. Can you stop? Lurer på hvor lenge den varer, og håper at den er bra. Nå skal vi ta vekk den stygge neglelakken. Hvilke farger er det vi skal ha på neglene nå? Jeg har ikke så mange neglelakker. Sånn, da er en hånd klar. Jeg tror jeg skal gå for en av disse. Enten lilla eller oransje-rød. Jeg er så fornøyd med denne. Jeg må løpe, og jeg har veldig dårlig tid, så jeg
har akkurat vært ute med Bobo, så hun har fått tisset. Men så rekker jeg ikke å ta av meg skoene og ta de av på H igjen. Så jeg driver og går rundt sånn her. Hurry up! Siden dere er så snille og greie, så skal dere få en ekstra dag her på Vlogmas, så dere får lov til å være med til Halden på det som jeg tror er Nordens kuleste kinosal. Så bli med til Halden en liten tur. Etter det så går vi rett tilbake til 2. desember. Bli med til Halden og bak pizza og bli på kul kino. Kom da vel! Kom igjen! Til Halden we go! I dag er jo en veldig trivelig dag av mange ulike grunner. En av grunnene er jo at vi skal på kino i dag, som antageligvis er den beste kinosalen jeg noen gang har vært i. Dere har jo ikke lagt merke til det, men jeg og Bjarte har nå vært fra hverandre i 3 hele dager. Så, vi er hjemforent igjen. Det skal vi feire med å lage hjemmelaget pizza. Nå er vi på vei til skofabrikken her i Halden, fordi at vi skal på kino. Det er kinotid. Jeg er så spent. Jeg har vært i salen allerede, og de har helt syke seter. Altså, jeg kunne sovne i en av de setene. Men jeg kommer ikke til å sovne, fordi de har helt sykt bra kvalitet på både bilde og lyd i tillegg i de salene. Altså, det er en dream come true. Er du spent, Bjarte? Jeg er spent, jeg gleder meg! Og du tror at det er bare det som er i den nye kinoen? Da, I got news for you. Hva er det du mener mer? Det er naturligvis, for det første så er det jo helt splitter ny alt. Alt sammen er helt nytt. Og det vil da også si at kioskene er helt nye. De har så mye godteri og snacks å velge mellom. Det er ikke måte på. Og i tillegg så har de et eget lounge-område. Det er hyggelig å komme dit liksom litt før kinoen, bare for å chille, ta seg noe å drikke. For det er serverings-options der også, noe som er helt fantastisk. Når jeg tenker på kino, så tenker jeg på å stå kvarter før filmen med masse popcorn og brus i hendene og bare vente på at filmen skal starte. Ikke her. Her kan du sitte i et luksuriøst lounge-område og vente til du skal gå inn i salen og sitte i et enda mer luksuriøst sete. Der hvor du kan ikke bare lene ryggen, oh no, lene nakkestøtt nå. Er det noe mer du trenger da, Bjarne? Jeg synes jeg hørte rykte om noe fotstøtte. Det er fotstøtte. Du, altså når du lener deg bakover så kommer naturligvis bena også opp. Hva tror du? Altså, what do you think? Er du spent? Jeg gleder meg. Hva gleder du deg mest til? Godteri. Jeg har lyst på bacon crisp. Bacon crisps, er det? Bacon crisps! Heter det i halv? Og banansjokolade. Banansjokolade, bacon crisps. Og så har de popcorn i både butter og sour cream. Vet jeg. Så jeg har lyst på det. Ja. Det er så fint der. Jeg er glad på Halden sin vegne, at det endelig så er det ordentlig fin kinosal her. For det føler jeg at den har savnet. Vi skal se House of Gucci. Jeg elsker mote, jeg elsker Lady Gaga, jeg elsker drama. Bjarte skal bli glad i det.
Forhåpentligvis. Hvis ikke, så kommer han uansett til å nyte de digge setene. Hva filmer du nå? Deg. Meg. Vi har ankommet. Kom hit, brødre. Ta-da! Skofabrikken. For å gi en liten smakebit om hvordan vi er på den røde løperen, så er det bare å sette deg komfortabelt og følg med. How the expert. Ja. Det er også sånn her, kan det se ut når vi går hjem? Her, Bjørte, vi må nesten bare ta et øyeblikk. For du vet ikke hvor mange hjerter jeg har knust i dette senteret her. Jeg synes at du og jeg skal ta vår pose, uten at hverandre ser. Så skal vi ta tre ting som jeg tror du liker best, og så skal du ta tre ting som du tror jeg liker best. Ok, skal du begynne da? Jeg tror jeg begynner. Da skal jeg velge ut de tre tingene jeg tror Bjørte var kult. Cornelia er jo glad i tingene som er ekle. Så jeg tenker, sånn er det. Det liker hun godt. Det her er low-key det beste jeg vet om hele verden. Herregud, det er bouncy. Ok, jeg vil starte. Yep. Det første, vi skal vise hvilke godteri vi valgte til hverandre. Føler jeg det letteste. Bublis. Bublis. Jeg og nei. Yeah. Blå, banan, skum, akkurat ting. Du har valgt ting du vil ha, du. Nei, det var den til deg. Hvorfor? Fordi det er noe du aldri spiser, det er en opplevelse. Det er en gave til deg. Sånn sjokolade med mønsterbit. Åh, det var koselig. Mm. Du liker sånne runde, mm. Og jeg er glad i deg. Neste fra meg. Mm. Sånn lite hjerte med runde i. Fordi du liker hjerter. Og jeg er glad i deg. Det er disse som er sure. Hva er det for noe? Sure skaljer. Mm. Og så siste til deg. Mm. Vampyrtemler. Det var jo ikke så mye bra. Det er jo ingenting som jeg liker her. Det er så masse jeg hadde lyst på. Du valgte vel en av de få tingene som jeg ikke liker. Og det skal godt gjøres, synes jeg. Men jeg er fortsatt like glad i deg. Så nå skal vi gå på kino. Let's go! Bli med meg! Hva synes du? Gitt. Jeg synes det var gitt. Jeg synes også det var den fint. Da er vi tilbake til 2. desember igjen. Bli med til Oslo, der hvor vi skal spise suppe. Kom, bli med! 2. desember. Jeg er så sliten. Men det hyggeligste med å komme hjem er selvfølgelig å komme hjem til Bobsen. Hello! Nå tenker jeg faktisk å gå og legge meg snart, fordi jeg er så trøtt, men jeg er litt sulten, så jeg skal lage meg litt tomatsuppe først, før jeg legger meg. Tok. Jeg har så mange planer denne helgen, og blant annet i morgen så skal dere få være med på Splay julebord. Som blir veldig hyggelig, og så skal jeg ha avslutning for dansen på lørdag.
Og jeg skal også antageligvis kanskje være med på noen TV-greier på lørdag. Nå skal jeg faktisk huske å tenne på lysene. Så dere ser her. Nå er det ganske mørkt. Så hvor er den? Den er der. Nå har jeg tatt meg en dusj, og så har jeg smørt meg inn med Ida Varg Self-Tanning Body Lotion. Så har jeg brukt denne til ansiktet. Nå skal jeg prøve Lip Sleeping Mask. Og den lukter så godt. Se på leppene mine. De føles veldig myke. Jeg gleder meg til å se i morgen hvordan denne virker. Det er på tide med dagens spørsmål. Da er dagens julespørsmål fra Celine. Hva må til for at du skal få en skikkelig god julestemning? For meg så må nok det være å høre intromusikken til 3 minutter til Askepott. Det gir meg skikkelig julestemning. Og lukten av ribbe. Så kommenter under dere også, hva må til for at dere skal få skikkelig julestemning? Og husk å kommentere et julespørsmål, så blir kanskje du kommentaren i morgen. Tusen takk for at du følte meg på dagens vlogg. I love you. Husk å abonnere og like, så du ikke går glipp av noen av mine vlogger. Jeg vlogger hver eneste dag. Og vi ses igjen i morgen. God natt!